Nå blir det. Halløjsen, gutter og jenter. Går det bra med dere? Hæ? Eller hva? Nei. Sjur, han har fått en ny hårsveis. Bare se på han, er veldig stilig. Ikke fett. Han er kjempekul. Ja, det holder nå. Ok. Vi skal lage mat i dag for nøyaktig denne kokeboken. Vi skal lage... Kan du si ingrediensene? Ja, vi skal ha litt salt, litt grann ketchup, Litt peanøttsmør på det. Sånn. og litt... Jeg mistet at jeg har ikke så god kontroll. Litt krem, Litt melk. og min favoritt da, sjokoladepulver. Og så litt Nora syltetøy. Nei. Ja. Har du vist smøret? Har du vist smøret? Nei. Og smør, Og bare hvit. den her, alt skal oppi den greia her. Ok, først skal vi starte med melken, sant? Bare. Da måste vi... Jeg er kameramann. Ok, Sjur heller du oppi da. Jeg henter kniver og sånn. Da heller jeg oppi litt melk. Vi ser ikke hvor mye jeg heller oppi. Det kan Du må jeg se. vise hvor mye... Det er det. Nei, men du måste sette den ned sånn. Ikke sant? Sånn. Da. Det er bra. Og så tar vi litt peanøttsmør. Da skal vi ha peanøttsmør. Kanskje du burde putte oppi litt mer melk. Ja, jeg kan ta i litt mer melk. Oi, jeg hadde på korken. Det visste jeg ikke. Har vi peanøttsmøret, så må vi ha en skje. Så måste vi ha en liten dags med krem. Ikke sant? Krem er viktig. Og litt salt da. Salt. Det er veldig godt med. Ja, da tar vi salt oppi da. Oi, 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 jeg sultet for mye. Her kommer det krem. Krem er alltid godt, vet du. Altså litt smør er veldig viktig. Sånn, nå blir det godt. Nå trenger jeg ikke kniven lenger. Den her. Sånn. Det var... Da trenger vi ketchup. Ja, og så må vi ikke glemme syltetøy. Litt syltetøy også. Ja, men ketchup Tomme er alltid godt. syltetøy. Og sånn, vet du. Og nå må vi finne noe på hjørnet. Nei, men vi glemte sjokoladepulver. Det tar jeg. For det er også min favoritt. Oi, det ble litt mye. Nei, du må ta med meg. Sånn, oi, sorry. Det går nok bra, da. Jeg over sølt litt. Og sånn ferdig. Dette blir som sjokolademelk. Ikke sant det, hæ? Da må jeg bare... Sånn, og så skal Jeg måtte jeg... bare løpe med den. Jeg skal hente den i noe. vasken. Så tar vi noe bedre til drikke. Se så godt det ser ut. Jeg vet ikke om dere Vi ser tar det, litt men... mer. Sennep. Se så godt og brunt det er. Sånn, jeg tok Nam. litt ekstra. Vi glemte to ting. Vi glemte to ting. Vi glemte Sennep den. og... Ja, og sennep. Sennep er veldig godt. og... Ja, sennep. Da måtte vi ta på sennep. Så disgusting. Jeg hater sennep. Det er min favoritting på pølsa. Sjur er egentlig... Nei. Ja. Sånn, nå skal vi ta på litt sånn. Og sånn, vet du. Da blir den tjukk og fin, og ingen skader seg. Kan du se det, Mari? Da kan vi
kanskje smake. Ikke sant? Ja. Smak er noe vi kan best. Jeg henter bare skjeen. Ok. Ja, da får du skje. Da finner vi på noe gøy. Sånn det her har noen smakt dette peanøttsmøret. Det er veldig... Da smaker vi. Jeg er ikke noe kul å holde. Da rører vi. Nei, jeg skal smake. Ok, da sluper jeg opp litt grann. Vent da, du måste jo se at vi danser. Bevis. Se her. Ok, det var ikke godt i det hele tatt. Ja. Oi, vi holdt kokeboka opp ned. Ja, men ha dere folka! Ha det bra da. Ha det bra. Ja, nå kan jeg snakke litt med Leif Ove. Nei, jeg bare sører. Jeg er den kule personen her på programmet. Det er du ikke. Mens Leif Ove er litt sånn... Det tar ikke å leke sånn. Det snakker i hvert fall Og det er bokmål. Ja, ha det. Så til. Vi er ikke ferdig. Skjønner du det? Dere, hvordan går det med dere nå? Ja, da får vi komme oss vekk da. Ok. Altså, en gutt